Kenneth Karlsen, klokka 9:15 på mandagskveld, når du sitter på kontoret fremdeles. Blir det lange dager for tiden, eller? Ja, vi får litt lange dager, så måtte jeg vente på deg. Du skylder på meg allerede, ja. Bra start på intervjuet. Ja, nei, men da klinker vi rett på da, siden du har dårlig tid. Ja da. Ja. Nei, det blir litt lange dager. Vi har jo så gøy at vi drøyer som regel litt grann før vi drar inn. Ja, ok. Det har jo snødd en par tre meter uten nå. Hvordan går det da med stadionbygginga? Det går bra det. Så lenge det var ganske bart og fint vær i november, så har vi ikke gjort det vi måtte gjøre da. Og så får vi måke litt nå, og så fortsetter vi videre. Det Isaksen som har en ganske klar hånd på. Så det har ikke blitt forstyrret noe av det som har hendt nå, eller det var kaldflert at det skulle komme snø? Ja da. Antageligvis. Ja, ja. Vi har beregnet å måke litt, men litt sånn forstyrrende, litt mer jobb blir jo, men det kalkulert. Ja, bra. Åpningen på stadion går som planlagt. Det går rykter om at, det stod på nettet i hvert fall, at åpningsseremonien blir ikke mot Bære mest sannsynlig, men mot Bryne. Ja, vi velger å offisielt åpne stadion mot Bryne, som den 28. april. Da blir det et ganske bra åpningsshow, tror vi. Vi håper fortsatt å kunne spille den første seriekampen hjemme mot Bærum den 15. april. Men det må klaffe litt med været, og vi har ganske tight tidsrammer her. Så får vi se hva vi får til, men uansett så tror vi at stadion er enda bedre stand den 28. Så vi litt tryggere på å ha selve åpningsarrangementet. Litt varmere i lufta. Ja, forhåpentligvis. Og så nyan ellers rundt denne stadien, så dere søkte etter noen folk på hjemmesida. Trengte flere frivillige? Ja, vi trenger det. Vi har arrangementet vårt, ønsker vi å forandre ganske radikalt egentlig. Så det å gå på hjemmekamp i Mjøndalen, håper vi skal bli litt mer gåsehud enn det har vært før kanskje. Det masse forskjellige ting vi legger opp til. Vi skal ha egne prosjekter i samarbeid med sponsorene mot barneklubb, mot familier, mot veldig mange typer områder. Og i den forbindelse så trenger vi mer mennesker. Vi trenger mer vakter, vi trenger mer folk som kan gjøre forskjellige ting på stadion. Så det grunnen til det. Det er ikke så mye vi kan tilby egentlig i lønn, men det en kjempemulighet å bli med i miljøet. Og det skal være trivelig. Nå kan vi ha litt samlinger etter kampen oppe i Spirvip-området også, så det skal bli bra. Hvem kan melde seg som frivillig, er det noe? Alle. Alle sammen? Vi har litt forskjellige arbeidsoppgaver, og det er ikke sånn at du må være med hver eneste gang. Hvis du har mulighet til å bidra 5 kamper i året, så er det bra. Og hvis de ser på dette her nå, og kan tenke seg å slå på tråden, da ringer de telefonnummer. Da ringer de enten det Tina eller meg, og nummeret mitt 9703-9106. Bra, Kenneth. Apropos stadion og kamper, sesongkort, hvordan går det der? Nei, det var bra før jul. Det var jo presskonferanse og litt sånn forskjellig, så vi har jo solgt med sponsorkort en 500 sesongkort, tenker jeg. Akkurat nå i januar, og kanskje februar, så tror jeg det ganske stille. Jeg tror ikke folk føler at de i kampmodus nå. Og så håper jeg at det drar seg opp veldig. Vi har vel et sånt lite mål og håper å kunne selge 1000 sesongkort. Da blir det fullt på sittetribunen, eller utsolgt på sittetribunen hver gang, det tror vi. For den tribunen tar plass til akkurat? Utgangspunktet 1500, men det blir nok noe redusert, fordi vi skal ha noe realt og litt andre ting, så 1400 plasser. Jeg tror blant annet at akkurat nå så tror jeg ikke du får sett hverken første eller andre hjemmekamp hvis du ikke har sett som kort. Ny stadion innebærer jo et løft økonomisk, også mer penger i omløp. Budsjettet for 2012 blir rekordhøyt, i hvert fall i nyere historie, og kanskje også for MIF generelt. Vi måtte lenge siden vi var såpass høyt opp og blåste mye penger. Hvordan ligger han aller først, og hvordan gikk det for 2011? Nei, vi havner nok på et så vidt positivt resultat etter mye frem og tilbake. Det knalltøft å havne på pluss igjen, men vi må det, og det vi har
gode hjelpere og klarer å karre oss inn på pluss, men det tøft. Det vi har for små inntekter. Så det jo litt derfor vi bygger stadion da, for å se om vi klarer å øke dem. Ja. Budsjettet for 2012 er estimert til? Vi ikke helt i mål enda, men i underkant av 15 millioner. Ok. Det noe da som spesielt i forbindelse med at det bygging av stadion, eller er det? Ja, nei, ikke byggingen, det ikke noen investeringspenger der. Det drift av stadion. Jeg vil nok tippe at ca. 2,5 millioner kroner går med til litt forskjellige ting, men innebærer stadionkostnader. Jeg tror ikke vi klarer å generere så store inntekter akkurat på kamparrangement, men jeg tror at vi klarer totalt sett å erstatte de inntektene og velse det. Det målet vårt, hvis ikke så er det ikke noe vits om vi lyst til det. Ok, men 15 millioner, det ikke mener det en liten klubb lenger økonomisk, ikke det? Nei, i hvert fall ikke hvis du sammenligner med andre, fordi de andre har jo gått drastisk nedover da, de siste årene, og vi har øka i jevnt og trutt. Nå dette et totalbudsjett for toppfotball i Mjøndalen, så det inneholder, som jeg sier, både stadionomsetning, og det inneholder også talentutvikling, så vi bruker nesten like mye penger som stadion til. Ok. Så det et totalbudsjett de fleste klubbene opererer vel antagelig bare med A-lagsfotballen, vil jeg tro. Hos oss er det ca. 10 millioner. Fordi dere skal rapportere en del tal inn til forbundet. Det både for kontroll, men også sikkert noe for å sammenligne, antar jeg, tilbake for noe tal tilbake igjen der sånn. Ja. Er det noe som gjør dere klokere der, eller? Nei, vi bruker ikke så veldig mye av de andre klubbene som referanse eller maler, egentlig, i forhold til økonomien. Ok. Jeg vil bare se hvordan vi ligger an som klubb, hva vi får ut av de penger, for eksempel hvor mye et poeng koster. Det var en tabell i Drammens Tidende for et par uker siden. Ja, vi er dårlige på målsetninger, vi bruker ikke så mye det, men vi har vært ganske tydelige på at vi må få mest mulig ut av hver enkel krone. Hvis ikke, så har vi kommet til å få utfordringer med å ta videre steg. Så det det aller viktigste for oss. Og det klart, det krever en del når du øker da omsetningen, så og fortsatt har samme målsetning og få mer ut av hver enkelt krone, så skal du jobbe hardt. Men det må vi. Så det begynner å bli en ganske stor arbeidsplass. Vi har 30 ansatte i Mjøndalen toppfotball nå. Vel så det også. Ja, det mer spillere. Det mer spillere. Ja. De aller fleste på deltid. Men det skjer mye. Det en bedrift. Og, det blir ganske store utviklinger nå. Store forandringer fra 2011 til 2012. Hvordan tror du forandringen blir i fotball-Norge økonomisk? Jeg tror det vil fortsette en viss nedgang. Det tror jeg. Jeg tror det for mange som har det for store underskudd rundt omkring. Nå har nok veldig mye gjort de siste to årene. Jeg tror det mange klubber som har tatt gode grep. Og så gjenstår det jo litt å se da, om klubbene har tatt grep fordi de har måttet, fordi de ikke har penger til det, eller om det fordi de mener det fornuftig. Det to forskjellige ting. Hvis ikke, så er vi tilbake på det samme sporet igjen om noen år. Ok, men forhåpentligvis vil du ikke se noen nye konkurser og sånt nå i 2012? Nei, det vet jeg ikke nok om, men det vil overraske meg. Jeg håper for alle eller ikke det. Ja. Sesongen 2012, kvaliksystemet har blitt tatt opp nå. Ja. Hva kan du si om balladen rundt den, både hvordan den oppstod og ble avviklet og kanskje nå gjenoppstår? Det vel egentlig ingen som vet hvordan han ble borte. Det tror jeg var en gåte for mange. I og med at det egentlig har vært en ganske klar sånn enighet om at det noe vi ønsker. I 2011 nå så hadde det vært litt komplisert å ha kvalik på grunn av seriesystemet. Vi hadde ikke blitt sluttet en måned tidligere. Så det nye systemet nå, det jo lagt litt opp til at Adekoliga-lagene som havner i kvalik spiller mot hverandre en periode, for så å møte det laget fra tippeligaen helt på slutten. Hvis ikke så blir det for stor gleppe mellom når man avslutter sesongen. Mm. Og apropos elite og første divisjon, også vært litt snakk om antall lag i hver divisjon. Hva tenker du mener rundt det?
Der har vi vært ganske klare, så ble vi klart vi ble misforstått på det I Dagbladet, så jeg. Men for oss så det et spørsmål som lite viktig. Vi synes ikke det det som avgjørende, vi synes det andre ting som mye, mye viktigere I norsk fotball. Det litt det du var inne på I sted, med at vi må bruke pengene våre mye mer effektivt. Akkurat nå så har vi en liten omdømmeutfordring også I norsk fotball. Sportslig sett så tror vi det mange virkemidler som mye bedre enn å redusere antall lag. Men selvfølgelig så retter vi oss etter det demokrati I norsk fotball ønsker. Per I dag så tror ikke jeg det veldig mange som ønsker 12 lag I tippeligaen. Som sportslig ansvarlig, Kenneth, så må vi ha et tips for sesongen 2012, tabellmessig og ja, hvordan det går, hva folk kan forvente seg når de kommer på stadion. Det vanskelig. Jeg liker ikke å tippe sånn, jeg ikke vet hva de andre driver med. Dessuten så skjer det immer mye nå I januar, februar og mars, også hos oss, hvordan spillerstallene blir senest ut. Ja, det å tippe nå, det tipping. Vi tar på dette, vi har det på tape, så vi spiller tilbake når vi kommer til november. Jeg ganske sikker, og jeg tror vi blir bedre enn I fjor. Og vi hadde 40 poeng I fjor, og med kvalik da, så klarer du å få 5-6 over til poeng, så nærmer du deg kvalik. Veldig. Så jeg veldig fornøyd hvis vi blir bedre enn I fjor. Jeg vet det litt sånn kjedelig og litt pessimistisk kanskje. Mange som håper mye mer, men jeg synes det ganske bra prestasjon da, hvis vi klarer det. Spillemessig, jeg vet det har vært noen møter og spillemøter, og Vegard har sagt at dere skal prøve å drille nye offensive formasjoner. Vil folk merke det på stadion? Ja, det får jeg håpe. Hvis ikke så har vi en utfordring. Nei, altså I bunn og grunn så går det veldig mye på at vi for første gang så føler vi at vi har et mannskap som det kan være mulig og effektivt å lære å trene inn et offensivt samhandlingsmønster. Det går egentlig ut på at det, kanskje publikum på Nedreiker noen gang kan se at her kom det et mål ut av en plan. Ikke bare en dødball eller en tilfellighet, som vi har veldig mye av egentlig. Så det for så vidt en plan det også, at man spiller ganske åpent og spiller på folks styrker. Men så ønsker vi å nå litt tydeligere mønster på hvordan vi ønsker å spille offensivt. Ikke noe sånn dramatikk rundt formasjoner og sånn, men vi ganske tydelige på at vi ønsker kantspillere. Det har vi jo hatt, men det går vi ikke bort fra. Vi tror vi har mer å hente I spissleddet. Spisser som kanskje enda litt vassere I flere faser av spillet. Også kan ha en rolle I det oppbyggende spillet. Og så vi mener vi at vi nå kanskje kan være såpass bra I forhold til motsvarene at vi kan tørre å komme mye mer med en sentral midtbanespiller. Nå skåret Bjarne mye mål I fjor som sentral midt, men vi synes det mulig å komme enda mer med frem. Men vi kan ikke miste balansen, fordi da blir det litt som Aske. Da ligger du veldig bra, og så rykker du deg. Og det litt som faren jeg dekker, det små marginer. Så vi må finne den rette balansen mellom det å vinne fotballkamper og spille kynisk nok og tøft nok, men samtidig utvikle spillet sånn at vi får bedre offensiv. Det blir viktig for oss. Skjønte du noe, Sian? For 5 års tid siden så satt vi ikke her engang, for det var ikke noen særlig kontorlokaler og ikke fullt så bra administrert som det nå. Da satt vi her som nyopprykka klubb. Veldig mye har hendt på de 5 årene der, med profesjonalisering og det sportslige egentlig har alt pekt jamt en vei. Hvis du skal se inn I krystallkula som du har et eller annet sted der, hvor klubben om 5 år? Både hva du tror og litt hva du ønsker egentlig? Vi ganske klare på hva vi ønsker og hva vi håper. Og det at vi fortsetter fremgangen. Litt sånn stein på stein, sånn som vi egentlig jobber nå. Vi synes vi har et ganske godt fundament. Og nå har vi også en stadion på plass, anleggsmessig på plass. Snart.
Og det, da begynner det å bli et grunnlag for toppfotball. Vi ser ikke noe limit på det. Vi tror vi kan gjøre det veldig bra og komme kjempelangt. Hvis man tar det litt etter litt. Jeg synes ikke det er noe begrensning, hverken med stedet vi tilhører, eller økonomien eller noe. Sånn som mange sier. Det er ikke noe begrensning overhovedet. Det er bare litt vanskelig å se for seg, men det var det også for 5 år siden, at vi skulle spille 4 år i Adeklinga. Så det... Der er vi ganske visionære, men det er litt... vi er helt prisgitt posisjonen vår i lokalsamfunnet. Og det er det som gjør at jeg håper, mer enn jeg kan si sikkert, vi er helt avhengig av at Mjøndalen som sted, både politisk, i næringslivet og blant publikum, ønsker oss her. Og synes det er viktig nok at man bidrar på sine forskjellige arenaer. Og det, der er jo litt sånn trenden i norsk fotball at den entusiasmen kanskje daler litt grann. Du kan sitte hjemme og se på Messi, og du kan se på Manchester City mot Arsenal, samtidig som vi spiller mot Ranheim. Og da hender det at du må velge Mjøndalen og Ranheim. Hvis det ikke blir sånn, så er jeg mer usikker. Da får de rett, de som sier at Mjøndalen er et for lite sted, og det er bare bygd. Hvis vi klarer å mobilisere det der, gjennom at vi er interessante nok og viktige nok for samfunnet, noe jeg mener helt klart at vi er da, skal vi lage litt tall på etter hvert, så tror jeg vi har livets rett. Og da tror jeg vi kan nå ganske langt.